Yes, da er AIL-TV inne med trener for Sortland, Terje Hansen. Nå har han hatt besøk av Lasse og Martin på sin første trening. Hva du synes, Terje, om nivået på guttene? Jeg synes det er bra. De gjorde en god trening i dag. De er to litt forskjellige spilletyper, men jeg synes begge to kom seg veldig bra ut fra treningen i dag. Så de er spennende spillere for fremtiden. Ja. Hva du har å si om det her samarbeidet her som vi har startet? Jeg synes det er veldig artig at vi klarer å samarbeide, og det er livsviktig for oss hvis vi ønsker å ha ambisjoner om å liksom ta noen steg opp imot en andre divisjon her, at vi samarbeider med de lokale klubbene. Det har vært vårt mål helt fra dag 1. Så det at vi nå får et samarbeid med Andenes synes jeg er kjempeartig. Selv om det ikke skulle bli noe direkte spill for disse spillerne i år, så er det allikevel veldig viktig at vi samarbeider med de klubbene rundt oss. Mm. Det tror vi i andre også er kjempeviktig for dem, at vi får dem opp, at de får trene på et litt høyere nivå. Ja, og at liksom døra står åpen hele tiden, ikke sant? Og vi har nå prates på trenersiden, vi prates på spillersiden, vi hospiterer med spillerne, ikke sant? Og så er det kanskje også noe som kan komme andre veien imot Andenes fra oss, hvis det er noe vi kan bistå med, ikke sant? Så jeg tror det er veldig viktig det vi gjør nå. Det ser vi veldig positivt, vi også. Ja, flott. Ja, så sier vi tusen takk for samarbeidet, så fortsetter vi. Fortsatt, ha et godt nytt år. Ja, takk for det.